dere ville måne. Ja. Og vi skal lage ønskevideo. Vi skal sminke oss så pene at det går ikke an. Og vi har verdens fineste sminke. Ja. Ok. 1, 2, 3. Ok. Her har vi Jeg skal ikke vise alt. Jeg skal bruke denne her noe ekstra mye for at det skal bli veldig fint. Ja, veldig fint. Jeg var den her, ja. Ok, hva skal vi ta på? Jeg vil ta på at dette her øyenskygge. Veldig nydelig øyenskygge, ikke sant? Eller ikke øyenskygge. Så bra øyenskygge, da. Ja, vi bare går opp dit bare og finner det. Har du sånne ting for å ta øyenskygge med det jeg har laget? Tror du det går an å bruke denne her? Tror du det går an å bruke denne? Ok, på øyenskygge? Ja, det er det. Man må ha ekstra mye for at det skal bli ekstra fint. Og så må man ha litt annen man må ha ganske mye for at det skal bli fint. Det er veldig viktig å huske. Og så se da. Og så må man også ta på meg denne. Det må gå ganske mye, selvfølgelig. Sånn. Se så fint det er nå. Ok, kan jeg få en? Og så må jeg litt sånn. Å nei, hvor er den? Og så må jeg bare den. Ja, jeg har ikke alle. Jeg finner ikke alle her nå. Hvor er den? Nei. Ja, men nei, det er slik bort. Nå skal jeg ha på lilla øyenskygge. Å, se så nydelig jeg ble. Jeg har lov litt da. Synd ikke. Jeg tror det gjør litt best da. Så må man ha ekstra mye under og over øynene, for det skal bli ekstra fremmet, at det skal fremheve seg ordentlig godt. Så ikke er det ikke noe fint. Nei, helt klart. Og litt over her. USA, litt synstykke. Prinsesse. Unnskyld meg! Ja, jeg vet det er sånn. Jeg skjønner at dere liker det som ikke. Dere burde prøve dette her, men det blir kjempenydelig. Unnskyld, siden det var biffer. Her er mine under. Biffer, ja. De biffer på alt, absolutt. Du må fremheve skikkelig alt sammen. Unnskyld meg, jeg er ikke ferdig. Ok, hva er dette? Lippestift. Og litt under. Kan jeg få bruke litt til det? Ja, her var det en eyeliner. Sånn. Var helt rød. Så er det noe det. Man må ha litt ekstra mye for at det skal frem. Heve lite grann. Det var sikkert så dårlig. Ja, men jeg skal bare hente en ting. Ja, jeg ble nydelig kant. Ja, det ser kanskje ikke så mye. Og det er ekstra at dere har det veldig fint med sølv eller blåaktig eyeliner, men også ganske fint med svart, så jeg skal bruke sort for å fremheve øynene mine. Men jeg må ta på speilet. Det er veldig klart, det er veldig klart på det under.
Så er det veldig inn. Stave inn og sorte øyenbryn. Og så, ja. Det er sånn. Men det er veldig viktig, og så er det veldig kult å ha sånne hår som stikker ut sånn. Det er kult å stelle også. Ja, men det er seriøst. Det burde prøve det. Men er det sånn sminkete der? Ja, men også Kan man selvfølgelig ha litt sånn... så er det veldig smart. Så er det veldig smart å ha en leppestift. Så er det kjempefint. Og så gjør det litt utenfor, fordi da blir det ekstra store lepper. Du, hvor er eyelineren din? Her. Det fremhever leppene sånn veldig mye. Skjønner? Og så det viktigste er å ta blush. Ja, nå er det viktigste. Så fint. Sånn her. Da er jeg snart ferdig. Den treige Emilie her kommer aldri til å bli ferdig. Da er jeg snart ferdig. Kan du flytte med meg? Kan du flytte med deg? Nå er jeg ferdig. Nei, ikke helt. Jeg tror jeg Vær så god. Det er veldig inn og ha sammenvokste øyenbryn. Ja, så da må dere se hvordan det blir. Dette her er ferdig. Denne sminken her er inn. Er ikke nydelig? Å, mamma mia. Lille kattene. Men Er det ferdig? Jo da, Mia. Ja, Mia. Hei, Mia. Ja, men Mia, jeg er ikke ferdig. Jeg er ferdig. Mia, jeg er ikke ferdig nå. Du er så ferdig. Det er du som er bra. Du er stil. Sett meg. Og så... Jeg snikker meg sånn som i hæna, jeg da. Ja, jeg snikker meg sånn som Britney Spears. Aha. Så er det veldig fint hvis du tar en øyenskygge, den her er øyenskyggen, som klaka fra 5 klaka skikkelig. Det er veldig viktig. Det er nydelig, det har du fått av Britney Spears. Ta-da! Nå er jeg ferdig nå. Ja, Emilie. Er det greit? Jeg var til å dra ikke det. Ja, de blir så nydelige. Du fjetter hele! Hei, lag YouTube-video. Hei, jeg er knoll. Det er knoll. Og vi er knollet! Ha det. Og dette her er men det er veldig viktig at dere sminker dere sånn som vi har gjort, for det er veldig inn, skjønner dere? Ha det!